Hei alle sammen, velkommen til kanalen min. Kenyaman og Ors Gurel delte gode nyheter med fansen. Kjærligheten til Kenyaman og den vakre skuespillerinnen Ors Gurel ble kronet med et offisielt trinn, og de bestemte seg for å gifte seg. Paret, som har vært kjent for sin dype kjærlighet og hengivenhet til hverandre i over et år, forbereder seg på å gifte seg i en romantisk seremoni. Kenyaman og Ors Gurel, hvis bryllupsdato og detaljer ble etterlengtet, gjorde fansen glad ved å dele sine glade nyheter på sine sosiale medierkontor. Paret, som ofte deler romantiske minner og har mange følgere på sosiale medier, begeistret fansen med denne glade nyheten. Det kjente parets kolleger og nære venner delte også sin lykke ved å sende gratulasjonsmeldinger på sosiale medier. Mens Kenyaman vekker oppmerksomhet med sin vellykkede opptreden og eleganse, setter Ors Gurels dype kjærlighet og hengivenhet sammen med deres eksistens for hverandre sitt preg på magasinets agenda. Beslutningen om å krone deres langvarige forhold til ekteskapet begeistret fansen deres, og punktet der de ivrigt ventet på fortsettelsen av denne romantiske historien ble et tema som ble tett fulgt av magasinpressen for bryllupsforberedelser. Det kjente parets bryllupsdetaljer og parets preferanser har blitt gjenstand for stor nysgjerrighet for magasinentusiaster. Kenyamans vellykkede opptreden og Ors Gurels dypt kjærlige forhold har vært på bladets agenda i lang tid. Med denne avgjørelsen begeistret parets beslutning om å krone forholdet med ekteskap fansen deres. Tabloidpressen følger også med interesse bryllupsforberedelsene. Vi vil dele med deg bryllupsdetaljene til det berømte paret. Farvel, vi ses i nye videoer.